Laudate Dominum, laudate omnes gentes, laudate Dominum. Har dere fått den? Ja! Du skal sikkert ha den også! Det er litt vanskelig å late som vi ikke er turister. Er det målet, så tror jeg vi er på feil spor, ja. Øystein! Salama! Salama! Moro moro! Vi skal feste altså, på hvert sete befinner det seg en goodie bag. Hva er det i den? Kjeks? Ja, kjeks. Bare for å få med orkester i bakgrunnen, lyden, så filmes det. Hvor er vi, Svein? Nå er vi rett og slett i en by som jeg nesten ikke greier å si navnet på, men det er på Madagaskar. Antirabe. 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 Ja. Og det vi skal gjøre i dag er et av eksemplene på hva vi gjør i dette prosjektet faktisk. Prosjektet heter Tiara Janarstad, som betyr vi lærer sammen, eller vi studerer sammen. Men i dag så heter prosjektet vi sier... Vær forsiktig! Ja, forsiktig! Jeg forstår alt! Full.
10 gånger, 10 klapp. Ja. Er dere? Assertin er noe for fysaka. Og fordi dere allerede er helt utslitt. Jeg tok ikke det, man. Så tar vi en. Atamba! Atamba! Lama! Lama! Avere! Avere! Atamba! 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 We can heavy lay, so heavy lady, we'll come on with a load of care, precious Jesus, still our refuge. You just take it to the Lord. Tusen her. Ja, det er en voldsom mengde med folk, hvertfall. Ja. Det er det ingen tvil.
Vi prøver å organisere litt nå da, og si hva vi skal. Ja. Fordi jeg har enda ikke fått koblet for den gudstjenesten som var her nå. Ja. Den startet for en 3-4 timer siden. Ja. Og den ble akkurat ferdig nå. Vi skal gå og se på du og Kristin og Ragnhild. Ja. Du kan ta den her. Kyrie? Kyrie. Ok, greit. Ja. Kyrie ut i rommet. Det er det. Så du går opp, og du kan spille deg og spille skal vi si? Ja, turen til... Sporty turen. Ja! Til, og der var Øystein på vei mot der hvor vi så. Det var ikke Tullia, Lurul. Fianar var det. Fianar. Og vi suser rett på konsert. Ja, vi skal rett på konsert i kveld. Rett på konsert. Har du kappa? Jeg har kappa i håndbagasjen. Et barnekor i kveld. Det er som et barnekor, det blir veldig bra. Barnekor i kveld. Det blir veldig bra. Vi skal bare kjøre... Ja, minst en time i bil, kanskje 8. Sånn cirka. Kun en liten time igjen. En liten time igjen i 8 timer. I 8 timer. Veloma. Vi sa tja. Ha det bra. Det var litt sterkt. Det var en dårlig start, kan bare bli bedre. Ja. Hun er litt snill med Gina, sier her, for hun vet ikke helt om hun hører med den ungdomsbussen lenger. Er det sant? Hun er litt i identitetskrisen. Ja.
sant. De må være greie med meg. God tur da, Arne. Vi ses underveis. Syng en bussjåfør da. Ja, ja. Det skal vi også hele veien. Klammer, Gitt. Er klar. Klammer, Anne. Hvor mange timer tror du det blir? Vil vi tippe? Ja, jeg vedder nå. 9,5. Oi, du pessimist. Jeg tenker 8,37. Hva tror du, Kari? 7,5. Altså 7,05. Altså 5 minutter over 7. 7 timer og 5 minutter. Ok, vi har veddemålet om hvor lang tid dette tar. 10 timer. Du spør som du rekner i andre. Cirka 24 timer. Nei, vanlige minutter. Okay, 9 timer. Ok, men uansett så får vi en god tur. No para toma mulul rama minda vitese mutesin siu kaket em chik pe em irapu ai sti tenatara be am rama tu yewulu lam da mine må du dra ut fra begge hendene bak ryggen da eller blir vanskelig da Ja, det blir plutselig skummelt. Fordi jeg glad over å få være her sammen med dere.
Ok, hvor er vi? Hvor skal vi? Hva skjer? Men hvor har vi vært? Hva skal vi bli? Så vi skal kjøre til Isalo. Det var noen som fant Isalo på kart, og det skulle ta 8,5 timer å kjøre, men jeg tror det var feil Isalo. Vi fant en bedre enn 5 timer unna. Hva har du rundt halsen? Det er et smykke som jeg fikk over med, så er det utrolig søt. Ja. Det et kart. Hvem det dasker med fargene i flagget? Er vi klare på mer buss? Det vi. Mer buss, mer buss, mer buss. Det er tirsdag, og vi i godt humør. Hva har skjedd? Det har byttet bussen. Oi, ja, det ser veldig annerledes ut. Alle tingene er her. Det er veldig morsomt. For eksempel, headsetene av Miriam. Her har flyttet den lik for lik. For det var det. Hattehylle! Vi har fått hattehylle. Er det sånn, når man er flink å kjøre buss, så til hvert så er det litt sånn lydlevel? Du skal få en pille. Du skal få en reisesyketablett. Ja, det smaker godt. Hvor er vi nå? Jeg er ikke helt sikker på hva vi er, og jeg er ikke helt sikker på hva vi skal. Og det er jo gjengangene til disse filmene her, Gina. Men det vi kan si er at det er veldig flott, veldig sterkt. Og jeg er ikke helt sikker på om jeg greier å sette ord på det vi faktisk holder på med. Nei. Enig. Vi er på vei til Isalo. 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 Oi, se han kunne oppe. Han finner sånne. Så særlig solnedgangen eller når sola går opp eller ned, så
blir en veldig sånn fint fargespill, en veldig stor forskjell på hvordan det ser ut etter hvert som skyggene flytter seg på disse formasjonene. Ok, nå kommer et dumt spørsmål. Dumt spørsmål. Fordi når de har sånne formasjoner hvor det blir skygger og sånn, ja. Så har de troll? Det troll her? Snakker de om troll i fjellene, eller har de noen sånne historier? Åja, om de har troll? Ja. Ikke, jeg tror ikke de har det her. Tror du ikke på troll? Jeg tror ikke det. Nei. Det ja, altså, de veldig rasjonelle. De rasjonelle? Ja. Ja, men det gir mening. Men, oppi, her begravelseskikken helt annerledes enn det de var i Høylandet. Der la de sånne gravhus, ikke sant? Gravkamera. Her skal de bæres opp og legges inn i hyller så spektakulært som overhodet mulig. Oppi disse leder. Ja. Nå skal vi til et hotell. Ja, som vi nettopp fikk vite navnet på. Ja, det er det. Veldig bra. Ja. Så det blir bading. Ja. Velkommen. Takk. Marianne? Ja. Nå er vi her. Nå er vi her. Hva har du fått, Margit? En våt klut. Nydelig. Med blomst. Hva skjer? Nei, jeg tror ikke det er ostet her. Det er alt for fint for krukk. Hibiskussaft. Nydelig. Ja, vi gjør det som du sa. Ok, greit. Det er som å lage en spå, bare at du gjør litt det. Ah. Ganske fort gjort. Wow! Ja. Nei, så flott! Kjempefint. Og igjen, Sveinona, så befinner du deg veldig lett tilgjengelig. I Madagaskar! Ja! Mer bestemt. Nei, jeg... Jeg pukket litt i går. I Salo. I Salo! Hvor gjengen løper vi der nå? Resten av gjengen er gått dit. På en skala. Jeg lager ikke jeg håper på. Happy? Du er bare sted. I Salo nasjonalpark. Ja. Heter ikke det? Ja, og det er helt vilt landskap. Ja, påskeferie. Jeg har ikke noe mye i sekken. Hvis Martin trenger noe pester under sandalene, ja, så kan jeg bidra. Det er kjempebra. Og ja, det er gravplasser. De begraver folkene, og jo høyere status de har, jo høyere opp. Og de klatrer og begraver de, og da legger de på en sånn naturlig hylle.
Og så fyller på med stein. Hva vil du si om statusen til den som ligger der? Nei, det tror jeg ikke har vært noe storkerget. Nei. Nei. Det er liksom relativt borte, for grei skuring. Den også, ja. Ja. Litt kulere, kanskje. Oppi han der, ja. Litt bedre utsikt der. Her snakker vi. Hvis man får til å zoome inn på det grankammeret der. Er det der, vet du. Helt oppi der. Da har det betydd litt. Dette er en bit. God morgen, Victor. God morgen. Hva skal vi I dag? Nå skal vi ta buss. Det har vi jo fortsatt gjort nesten hver dag, men I dag skal vi til kysten når vi skal besøke militærskolen I Lova. Det blir spennende. Hva blir det? Formen er fin hos meg. Ja. Kos deg med det. Og frokosten din. Så skal jeg kjøre litt sånn tørrfaste. Det går bra. Ok, damer. Klare for ny busstur? Finally, if I go for enough of my fuel. Hei Martin! Halla! Hvorfor du med I skrytt? Jeg med I skrytt, for jeg elsker kor og musikk. Og jeg trodde skrytt var et vanlig kor. Så visste det seg ikke å være det. Det var en meget positiv måte. Hvor vi nå? Nå vi I Madagaskar. Vi har vært I Salo. Altså, vi har ikke vært I Salo, men I Salo. Ja. Og så skal vi til... Tullia! Ja! Woo! Hvor mange timer har vi kjørt buss, tror du, den siste uka? Det føles ut som 1000. Ja, vi kjørt buss. Kan ikke du fortelle, hva skjer der borte nå, hva har du inn? Buss nummer 1. Ja? Punktert? Ja. Nei. Og det gubba Noah. Ja. Ja.
Det var nesten på tide, synes jeg, med de veiene, så var det litt sånn. Ikke mer enn rett og rimelig. Ja, ja. Var ikke så rart. Men de fikser det. Ja. Svein Ola, hvor skal vi nå? Det, nå skal du faktisk høre. Ja. Nå har vi altså bare krysset ekvator. Vi i Afrika. Vi på Madagaskar. Ja. Og i dag så vi i en by som i 2018 hadde 168.576 innbyggere. Litt mer innbyggere nå kanskje, men vi altså i den byen der vi skal være i Tulia. Du, nå har du lest deg opp. Hva forberedt du da? Ikke dårlig. Denne gangen skulle vi ta det. Så nå skal vi inn til bataljonen og få lov å øve. Vi skal inn til bataljonen som bor der borte. Der borte, ja. Tror du, Arne? Tror du det her blir bra? Det blir bra. Ja. Show me the meaning of being lonely. Hvor vi, Grete? Hæ? Hvor vi? I militæret. Vi i militæret? Ja. Marsj! Marsj! Fremad! Marsj! Fremad! Marsj! Det er en drue! En eksotisk drue! Det tror jeg ikke det en drue. Nei, det ikke drue. Nei. Det noen, kanskje nøtter? Jeg vet ikke. Nøtter, oliven, noe for klatremus. Noe for klatremus. Og vennene i Hakkebakkeskolen. Ja. Skal vi synge? Vi skal synge. Vi skal øve til vi stuper. Til vi stuper. Vi koker og stuper. Ja. Det blir bra. I dag neiler vi Davida. Ah! Ja. Nå skjer det. Det noe som inni. Du finner ikke helt på en norsk militærforlegning. Jeg har ikke vært i så mange, skal jeg tilstå. Nei, men man har sett av og til på nyhetene. Har du noe håp? Det var litt der jeg vet med vakt det her. Du hadde håpet på noen... Selvdefitt! Hvorfor det, Grete? Nei, altså... Festsalen skal vi til. Men hva skal du med de vettene vaktene? Jeg er veldig opptatt av sikkerhet. Og menn i uniform? Neida. Og menn i uniform, ja. Er litt svar for menn i uniform. Bonjour. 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 Salama. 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 Bonjour. Bonjour. Hello, salama. På den plassen du sitter, der satt Prots i 2003. Så langt, ja. Vi ser hva den er gaga, at de har trang og noen besendinger i denne livet stanger pjengolen. Og det som virkelig gjør meg forundret, at her i dette fjøset var det vi møttes først, og ikke først, og ikke kirken. Om du heilige ande kommer til denne tryllesen hjärta. Om du heilige ande kommer till denne tryllesen hjärta. Om du heilige ande kommer till denne tryllesen hjärta. Husk å spise i senga. Nei, det helt uaktivt. Deilig. Hvor vi igjen, Svein Ola?
Nei, nå jeg faktisk ikke sikker igjen, men vi rett utenfor Tulliar, som fortsatt i 2018 hadde det nummer med mennesker som helst da. Vi har kommet til et fantastisk hotell som heter et eller annet med Paradisier. Ja. Tror jeg faktisk det heter. Dere rakkerne her har en... Nei, de har en ekstra klo. Har de det? Så når du har... Altså, de har en klo inni her, så de... klør seg selv på buken med. Er det sant? Ja, de har puttet dem i glass, gitt dem glass, gjennomsiktig glass sneglehus å bo i. For å studere det. De har sånn der fra enklere liv, sånn der tøkler seg med. Bare innebygd. Det er dagens krukker, er det ikke det? Det er dagens krukker, ja. Jeg tenker ikke å komme faen av det. Du vil ikke se så nærmere. Jeg kan tusle en liten tur. Har dere troa på at vi skal fremføre David da, på konserten? Ja. Tror dere det? Ja. Men er det så farlig å gjøre litt feil? Nei. Ja, det blir bra. Bare syng Herren er mektig. Herren, ja. Ja, Herren er mektig. Det blir bra. Det ikke lurer på en gang. Herren er mektig. Herren er mektig, ja. Og hun der er Michelle. Hun venter på Herren. Ja. Hvor er vi? Du, nå er vi tilbake igjen der vi var i går. Ja. Ja. Hva tror du det var? Sånt flagg, æresflagg fra denne militærforlegningen. Mm. Dette også fra Tulliar, der er den. Fin. Fått den, ja. Og? Nei, ekstra fin, ekstra fin. Det er en fantastisk opplevelse for oss som har kommet langt vekk fra oss, at Tulliar møter oss med slik respekt at vi får vise på dem. Og jeg vil gjerne takke deg fordi at du har lagt lov av å komme til Norge. Ja, i sårene man lukker opp på en gjerne rød gjennom gjerne mila, så betyr det vel en rød tunga når man gjerne i. Og denne mannen her, vil jeg alltid være nært med deg. Det er akkurat ikke med folk. Tusen takk for velkomsten. I Jesu navn begynner vi. I Jesu navn i evig. I Jesu navn sova. Litt fra der vi var i går, og har nå kommet til katedralen i Tulliar. Her skal vi øve. Dette er altså presten i denne kirken. Vi har mye vært ikke til minnen. Så han gis... han gis ordet. Ja. Rahaba Tumashua etu Tulliara enarurheta. Hjertelig velkommen hit til Tulliar, alle sammen. Jeg lærte sin ifa mafana be et tulliar. Jeg ber på det virkelig sterkeste om unnskyldning for at det er så svirbart her i
di conoscere a tonareu na rindakira a tonareu di amar beu tungaetu ki atkan zai noni fa isanareu hira. Og den konserten som dere skal ha og som vi skal ha, det kommer masse folk hit for det ga notert ord om hvor flinke dere til å synge. Så maten vi skal spise nå, jeg fikk jo beskjed om at det var noen av dere som ville ha geit. Ja. Ja, vi har sett to geiter som kokt I dag. Ja. Og så 15 høner. Har du kokt det? Jeg har ikke kost, jeg har bare født. Så har jeg liksom dirigert litt. Ja, du har dirigert litt. Ja. Thank you.
Kommer ni till den döende världen?